Neste artist på scenen, det er en gjestartist. Han var ikke med i plakaten vår, men han kom slepende litt etterpå fra Sandnes og spurte kan jeg få være med å synge. Og vi stiller oss selvfølgelig til åpne når det er noen som vil være med og synge med oss. Det er en radiomann fra Sandnes. Dere har sikkert hørt han veldig mye på radio. Dere har sikkert aldri hørt han har sunget, nemlig Ansgar Reve. Har du en til med han? Har du en til med han? Få gjerne Steinar.
Vi ser han gjerne tilbake litt senere. Men nå, mine damer og herrer, skal dere få noe som dere har ventet på veldig lenge. Helt sikkert mange av dere. Det blir en 20 minutters pause. Ha!